Jeg valgte å reise på utveksling fordi jeg ville prøve noe nytt. Jeg ville sjekke hvordan det var å gå skole i England. Jeg tror det har på en måte alltid vært noe jeg har sett for meg at jeg skulle ha gjort. Alltid tenkt at det er en opplevelse som har passet meg på en måte. Det er jo en opplevelse jeg ikke angrer på at jeg har vært med på. Og det er en opplevelse jeg føler jeg har formet meg litt som person. Jeg har lært veldig mye om meg selv. Det beste å høre på utveksling, det er alle de nye folkene og å bli en ny by er ganske artig, og opplevelsene og alt det. Og jeg har jo fått veldig mange nye venner som jeg er veldig stolt over. Og det er jo å få oppleve noe helt eget og unikt. Det blir jo en opplevelse jeg kommer til å huske på for resten av livet. Du lever ditt eget liv. Du er mer selvstendig. Du må ikke være redd for å ta initiativ når du snakker med engelske. De er fantastiske, og du burde bli kjent med dem fra start. Se på utvekslingsåret som et år til å på en måte gjøre skole, men gjøre andre ting samtidig. For det er jo, jeg føler det er nesten viktigere når du er her, for du er bare her for et år. Det er et godt forhold med de engelske studentene, og de har vært veldig velkomne. Det er en ting som du bare må bestemme deg for, og det er en ting som jeg aldri kunne vært foruten. Og det er et år som gir deg utfordringer, men samtidig gjør at du lærer virkelig hvordan person du er. Og dra på utveksling. Dra med Heltberg. Det er bra. Det kommer ikke til anger.